Kvinnfolk og tomflasker er det verste jeg vet. Send meg de to største og sterkeste du har. Ja, ha det. Ja, som du kanskje har lagt merke til, så ser det ikke ut her. Sotet og fælt, takket være bilopphuggerne her nede. Si meg en ting, er det ikke du som eier den grunnen her nede? Jo, det stemmer det. Vi to har visst ikke hilst ordentlig på hverandre. Nei. Jeg er Toppen, Inga Toppen. Det er jeg som er administrerende direktør her på Blesefjell. Og jeg er Glenna, Synnøve Glenna, og det er jeg som vasker her. Ja, og det ser jeg jo at du gjør veldig, veldig bra. Kan jeg spørre deg hva du tjener på å leie ut den tomten her til bilopphuggerne? Det er nesten ingenting da, så er det høyere har ikke noe særlig inntekt om, vet du. Ikke det? Nei, men de er så trivelige da, og unga mine er så glad i dem, og ja, de har lagt opp som musikere da, men du, verden som de spiller til husbruk. Du er alenemor, har jeg hørt. Ja da, det er to gode unger. Og bonde? Nei, altså Glenna, det er nå bare et småbruk, det er derfor jeg har den vaskejobben natta, for å få endene til å møtes. Men jeg får vel fortsette vaskingen, jeg skal rekke der kveldstille i fjøset. Takk for praten da. Halv kaffe. Ja. Du, hvordan får du plass til alle gaver opp i denne verslesleien da? Nissekraft. Nissekraft? Ja, det er samme kraften som gjør at ungene ikke klarer å dra med skjegget. De hadde besvimt om andre visste hvordan du egentlig ser ut. Jeg fikk en idé. Ja. Hvordan hadde det vært å sette rakettmotorer på slagene dine? Nei, det går ikke, men hadde jeg bare visst hvor jul det er. Den er rett rundt hjørnet, den. I morgen er første søndag advent. Jeg mener jo ikke den jula, jeg mener jula til sleden. Ja, kan gå på jul den, da. Ja, men etter at jeg ramlet ned og slo meg i huet, så husker jeg ikke hvor de er. Er det ikke noe problem? Det er jul hele året her. Ja, bare forsyne meg, da. Unger, kjem! Inn og skift! Hei! Hei. Mamma bakte i går. Mm. 7.40. Uff, det lukter jul. Oi! Her er det. Hvor er julenissen? Han er med her. Kan du også få smake? Nei, de kan ikke gå inn der. Hvorfor ikke det? Men han er ikke klar. Han er ikke oppe, han men. Skal jeg se om han er oppe, jeg så. Og jo da, det er bare å gå inn der. Har du sett på maken hans, Fredrik? Nei, Hans Christian. Har du hans, Preben? Ja, selvfølgelig. En søppelhaug full av bygdetullinger. Det er det det er. Jeg er Inga i stand til å ordne opp i dette, tro? Ja, vi risikerer at hun setter alle pengene våre over styr. Oslo Børs statsobligasjoner. Grønn serie 7,9%. Skal Blesefjell blomstre, så må bilopphuggeriet bort, og det prompte. Ja, så enkelt kan det sies, Hans Christian. Ikke sant, Hans Preben? Ja, selvfølgelig. Skål. Hva er det, Gara? Det er ikke sånn å se nyhjul. La han til å se ut. Her er det vinger oppe på toppen her. Så er det noen røde, fete baklys fra en 58 buk. Det blir spektakulært, altså. Ja, samtidig som det varsler flyet til SAS og Brotten. Ja, men hva som dekk vil du ha? Helårs, vinter, snø, alpigg. Nei, det hjelper ikke med sånne dekk. For ikke sånne hjul, for vi må ha bare hjul med nissekraft. Det er det som hjelper. Nissekraft? Hvem har du foretaket slike hjul da? Nei, det er jo det som er så fortvilt. Etter at jeg slo huden og ramlet ned, så husker jeg ikke hvor de har blitt da. Flott og var. Var det noen som skulle leve i vraken? Nei, det var hun sjefstamma på Blesefjell. Jeg skal gå ut og se, Willi. Bare ja. Bli sittende, Viggo. Da skal jeg ta meg ta på en charmerende elegant måte. Morgen. Og kan jeg så ta tjeneste med, fru? Frøken? Du kan forsvinne herfra. Denne tomten er regulert for friluftsområdet. For noe tull. Her er Høgri vært i 25 år. Og her blir det. Ja, det er alt vi har. Er vi ellers skal gjøre til, altså? Kan jeg få foreslå dyreparken i Kristiansand? Kvinnfolk og tomflasker. Nå, hva blir det til? Flytter dere frivillig, eller må jeg få dere kastet ut? Kanskje, Jonsen, kan vi få en kopp med kald kaffe, så kan vi prate litt rolig om det.
Hva i all verden var det? Høggeren, nå er den forbanna, tror jeg. Dette går bra, aldri vær da. Jo, var litt fin hun da, var sint. Du sier jo du vil, eller, men hun sann og musikk er finere. Du vet, hvis den skal være direktør oppe på Blazerfjell, så man har skikkelig benen og sånn da. Hvor har dere gjort av bilen min? Bil? Bil? Jeg snakker om bil. Den har ratt, fire hjul og beveger seg. Jeg parkerte den her borte, og nå er den borte. Høggeren, har du sett noe av bil hennes, fru? Bare si meg hvor den er. Bilen min.